Leksjon 1. Bestilling av eventyr. Hei, Anna. Har du noen gang bestilt overnatting på nettet for reisene dine? Hei John, ja. Det er så praktisk å finne steder å bo på nettet. Jeg er enig. Hvilke nettsider bruker du vanligvis for bestilling? Jeg bruker ofte Airbnb og Booking.com. De har gode alternativer. Det er populære valg. Foretrekker du hotell eller privat utleie? Jeg foretrekker privat utleie, de føles mer hjemmekoselige og unike. Det gir mening. Har du noen gang hatt en dårlig opplevelse med en bestilling? En gang stemte ikke stedet med bildene, og det var frustrerende. Det høres skuffende ut. Det er viktig å lese anmeldelser før du bestiller. Leksjon 2. Travle tider. Morgen, Anna, du virker litt ufarlig i dag. Hei John, jeg har nylig vært veldig opptatt og også ganske sliten. Det kan jeg forstå. Hva har holdt deg så opptatt? Jeg har flere prosjekter på jobb, og det har vært uten stans. Det høres intenst ut. Hvordan takler du vanligvis stress i travle tider? Jeg prøver å ta korte pauser og gå turer for å rense tankene. Det er en god strategi. Frisk luft hjelper virkelig med å lade opp energien din. Ja. Jeg hører også på musikk for å løfte humøret. Musikk er en stor motivator. Det kan virkelig endre humøret ditt. Leksjon 3. Naturfag hjemme. Hei, Anna. Har du noen gang tenkt på å lage et mini-vitenskapsmuseum hjemme? Hei John, det høres ut som en morsom idé. Hva vil du inkludere? Jeg vil gjerne ha interaktive skjermer og eksperimenter for barn. Det er genialt. Det ville gjøre læring så mye mer engasjerende. Nøyaktig. Hva slags eksperimenter tror du ville vært populært? Enkle som å lage slim eller dyrke krystaller ville vært en hit. Det er gode forslag. De er enkle og fascinerende. Ja. I tillegg oppmuntrer det til nysgjerrighet og kreativitet hos barn. Jeg tror det kan være en fantastisk måte å vekke interesse for vitenskap. Leksjon 4. Villmarksfrihet. Morgen, Anna. Visste du at mange mennesker i Europa rømte til villmarksområder? Hei John, ja. Det er utrolig hvordan de fant frihet fra plantasjeere. Nøyaktig. Disse områdene ga tilflukt i tøffe tider. Det er fascinerende hvordan naturen spilte en rolle i deres overlevelse. Here. Ødemarken var et fristed for mange som søkte et bedre liv. Og det minner oss om viktigheten av å bevare naturrom. Absolutt. Villmarksområder er avgjørende for biologisk mangfold og historie. Det er de virkelig. Det er viktig å respektere og beskytte disse miljøene. Jeg kunne ikke vært mer enig. Naturen har så mye å lære oss. Leksjon 5. E-posttips. Hei, Anna. Bare en påminnelse om å holde e-postemnelinjen klar og kortfattet. Hei John, det er et godt tips. Et tydelig emne hjelper mottakerne å vite hva de kan forvente.
Nøyaktig. Det øker sjansene for at e-posten din åpnes raskt. Har du noen andre tips for å skrive effektive e-poster? Ja. Start alltid med en høflig hilsen og kom raskt til poenget. Det er viktig. Folk setter pris på korthet i en travel verden. Definitivt. Og ikke glem å dobbeltsjekke for stave- og grammatikkfeil. Flott poeng. En velskrevet e-post gjenspeiler profesjonalitet. Absolutt. Å ta de ekstra trinnene gjør en stor forskjell. Leksjon 6. Jakkolantern moro. Morgen, Anna. Har du noen gang laget en jakkolanterne til Halloween? Hei, John. Ja. Det er så gøy å skjære gresskar. Jeg er enig. Har du en spesiell måte du liker å lage din? Først tegner vi et ansikt på gresskaret, og deretter skjærer vi det med en kniv. Det høres ut som en flott prosess. Hva slags ansikter lager du vanligvis? Jeg liker å lage dumme eller skumle ansikter, avhengig av humøret mitt. Dumme ansikter kan være så underholdende. Sparer du frøene? Ja. Jeg steker dem med litt salt for en smakfull matbit. Det er en smart idé. Det er fint å bruke hele gresskaret. Leksjon 7. Fremtidige mål. Hei, Anna. Har du noen spesifikk tidslinje i tankene for dine mål? Hei, John. Ja. Jeg tenker på hva jeg vil oppnå de neste 5 årene. Det er en smart tilnærming. Hva er noen av hovedmålene dine? Jeg ønsker å avansere i min karriere og kanskje starte min egen bedrift. Det er spennende ambisjoner. Har du kartlagt noen trinn ennå? Jeg forsker og jobber i nettverk for å bygge forbindelser. Det er en flott start. Nettverk kan åpne mange dører. Nøyaktig. Jeg planlegger også å ta noen kurs for å forbedre ferdighetene mine. Kontinuerlig læring er nøkkelen. Jeg gleder meg til å se hva du får til. Leksjon 8. Tilstedeværelse i sosiale medier. Morgen, Anna. Hvor viktig tror du en meningsfull tilstedeværelse på sosiale medier er? Hei, John. Jeg tror det er veldig viktig for personlig merkevarebygging. Absolutt. Det kan virkelig påvirke hvordan andre oppfatter deg. Nøyaktig. Jeg prøver å dele innhold som gjenspeiler mine interesser og verdier. Det er en flott strategi. Autentisitet gir gjenklang hos mennesker. Ja. Jeg engasjerer meg også med publikum for å bygge et fellesskap. Engasjement er nøkkelen. Hvilke plattformer synes du er mest effektive? Jeg synes Instagram og LinkedIn er veldig nyttige for forskjellige formål. Det er utmerkede valg. Jeg gleder meg til å utforske profilen din. Leksjon 9. Strømgjenoppretting. Hei, Anna. Er det anslått tid før strømmen skal gjenopprettes? Hei, John. Jeg hørte at det kan ta noen timer til. Det har vært litt ventetid. Det er frustrerende. Har du noen backup-planer for kvelden? Ja, jeg tenkte å lese ved levende lys. Det høres koselig ut.
Det er en fin idé. Hvilken bok har du tenkt å lese? Jeg starter en mysterieroman. Jeg elsker spenningen. Mysterier er så engasjerende. Har du en favorittforfatter? Jeg liker Agatha Christie veldig godt. Hennes handlinger er alltid overraskende. Hun er en klassiker. Kanskje jeg burde prøve henne. Leksjon 10. Fantastiske tilbud. Morgen, Anna. Jeg hørte at du kanskje finner et godt tilbud på den nye dingsen. Hei John, ja. Jeg så et salg på nettet som høres fantastisk ut. Det er flott. Hvilken gadget ser du på? Jeg tenker på et nettbrett for lesing og tegning. Fint valg. Nettbrett er så allsidige. Hvilke funksjoner er viktige for deg? Jeg vil ha en høyoppløselig skjerm og god batterilevetid. De er essensielle. Har du sjekket kundeanmeldelser? Ja, anmeldelser er veldig nyttige for å ta det riktige valget. Jeg er enig. Det er alltid greit å vite hva andre tenker før du kjøper. Leksjon 11. Hjemmefunksjoner. Hei Anna, jeg hørte at det nye stedet ditt har 3 soverom. Hei John, ja. Den er romslig, og jeg elsker den. Det høres fantastisk ut. Er det dusj på badet også? Ja, det er en fin dusj og badekar. Perfekt for å slappe av. Det er kjempebra. Har du planer om å dekorere soverommene? Definitivt. Jeg ønsker å skape en koselig atmosfære i hvert rom. Det er en god idé. Hvilket tema vurderer du? Jeg tenker på et naturtema med beroligende farger. Høres vakkert ut. Naturinspirerte rom kan være så forfriskende. Leksjon 12. Friskhet hjemme. Hei Anna, jeg elsker hvordan planter kan gi liv og friskhet til hjemmet ditt. Hei John, jeg er helt enig. De lyser virkelig opp enhver plass. Hvilke typer planter har du i hjemmet ditt? Jeg har noen få sukkulenter og en nydelig fredslilje. Det er gode valg. Synes du de er enkle å ta vare på? Ja, sukkulenter har lite vedlikehold, noe som er perfekt for meg. Det er et smart valg. Jeg gleder meg til å nyte fordelene ved å ha planter også. Du bør definitivt få noen. De forbedrer luftkvaliteten og humøret. Jeg er overbevist. Jeg skal begynne å se etter noen interessante planter. Leksjon 13. Bærekraftige vaner. Morgen, Anna. Vel, jeg tror det er avgjørende for oss å ta i bruk bærekraftige vaner. Hei John, absolutt. Det er viktig å beskytte miljøet. Hva slags bærekraftige vaner praktiserer du? Jeg prøver å bruke gjenbruksposer og redusere plastavfall når det er mulig. Det er gode vaner. Jeg har begynt å kompostere kjøkkenrester. Det er fantastisk. Kompostering reduserer avfall og hjelper hagen din. Nøyaktig.
Jeg har blitt overrasket over hvor mye avfall vi kan omdirigere. Det er øyeåpne. Har du merket noen endringer i hagen din? Ja, plantene mine trives. Det er givende å se resultatene. Leksjon 14. Vær pratt. Hei, Anna. Det kalde været her er litt av en forandring. Hei, John. Jeg vet det. Det er så kjølig. Hva med Karibien? Karibien må være varm og solrik akkurat nå. Ja, jeg har hørt at det er mange vakre strender å utforske. Høres fantastisk ut. Har du noen gang vært i Karibien? Ikke ennå, men den er på reisebøttelisten min. Du bør definitivt gå. Hvilke aktiviteter vil du gjøre der? Jeg vil gjerne prøve snorkling og nyte det lokale kjøkkenet. Det høres ut som perfekte aktiviteter. Jeg kan forestille meg den levende kulturen. Leksjon 15. Shoppingopplevelse. Morgen, Anna. Hva med din siste shoppingtur? Hei, John. Ja. Prisene var rettferdige og innenfor budsjettet mitt. Det er alltid et pluss. Har du prøvd dem? Det gjorde jeg. Det er viktig å sjekke passformen før du kjøper. Absolutt. Fant du noe du virkelig likte? Ja, jeg fant en vakker kjole som jeg gleder meg til å bruke. Det er spennende. Har du noen planer for når du skal bruke den? Jeg vil ha den på en venns bursdagsfest neste uke. Perfekt anledning. Jeg er sikker på at du vil se fantastisk ut i den. Leksjon 16. Hjemmekomfort. Hei, Anna. Fortell meg om boligområdet ditt. Hei, John. Det er her vi ser på TV og har venner på besøk. Det høres koselig ut. Har dere et favorittprogram dere ser sammen? Ja, vi elsker å se komedieserier. De får oss alltid til å le. Komedier er gode for å slappe av. Arrangerer du også spillekvelder? Absolutt. Det er alltid gøy å ha venner på besøk. Det høres ut som en eksplosjon. Hvor er vaskerommet? Vaskerommet er også i kjelleren, noe som er praktisk. Det er nyttig. Å ha alt på et sted gjør gjøremål enklere. Leksjon 17. Flyplaner. Hei, Anna. Flyet vårt er i tide, ikke sant? Ja, i henhold til timeplanen skulle vi snart gå om bord. Det er en lettelse. Jeg blir alltid engstelig for flyforsinkelser. Jeg også. Det er fint å vite at vi kan slappe av litt før avgang. Har du sjekket om de har noe godt snacks på flyturen? Det har jeg ikke, men jeg håper de gjør det. Snacks gjør turen morsommere. Sikkert. Jeg elsker de små kringleposene. Hva med deg? Jeg foretrekker kakene. De er alltid en godbit. Avtalt. Jeg kan ikke vente til eventyret begynner. Leksjon 18. Unike funn. Morgen, Anna. Jeg fant en unik lampe i butikken.
Å, virkelig? Hvor mye var det? Det var bare $10. Mye for noe så spesielt. Det er fantastisk. Hvordan ser det ut? Den har et vintagedesign med en vakker nyanse. Høres deilig ut. Jeg elsker vintageartikler, de legger karakter til et rom. Nøyaktig. Jeg kunne ikke motstå det da jeg så det. Du gjorde et godt valg. Hvor skal du plassere den? Jeg vurderer å legge den på nattbordet mitt. Leksjon 19. Viktigste dagligvarer. Morgen, Anna. Hva pleier du å kjøpe når du skal handle inn? Jeg kjøper vanligvis frukt, grønnsaker, brød og noen meieriprodukter. Det høres ut som en balansert liste. Har du favorittfrukter? Jeg elsker jordbær og bananer. De er deilige og sunne. Gode valg. Og hva med grønnsaker? Jeg liker spinat og paprika. De gir god smak til måltider. Jeg er enig. Ferske ingredienser gjør virkelig en forskjell i matlagingen. Nøyaktig. Foretrekker du å handle på lokale markeder eller supermarkeder? Jeg foretrekker lokale markeder. Råvarene er ofte ferskere og smakfullere. Leksjon 20. Styrketeam. Hei, Anna. Jeg har lest om hvordan empowerment kan endre en arbeidsplass. Absolutt. Det styrker teamet og fremmer et positivt arbeidsmiljø. Ja. Når ansatte føler seg verdsatt, er de mer motiverte til å bidra. Nøyaktig. Det oppmuntrer til kreativitet og innovasjon blant teammedlemmer. Jeg elsker det. Hva er noen måter å styrke ansatte på? Å gi muligheter for faglig utvikling er en god start. Det er en smart idé. Det viser tillit og investering i deres vekst. Definitivt. Anerkjennelse og positive tilbakemeldinger spiller også en stor rolle. Avtalt. Å anerkjenne hardt arbeid kan øke moralen betydelig. Leksjon 21. Reiseeventyr. Hei, Anna. Jeg har nettopp fullført turen, og det var litt av et eventyr. Det høres spennende ut. Hva var høydepunktet? Jeg utforsket vakre landskap, men dessverre mistet jeg bagasjen. Å nei. Det må ha vært stressende. Hvordan klarte du deg uten? Jeg måtte kjøpe noe nødvendig, noe som var litt upraktisk, men overkommelig. Jeg kan tenke meg. Det er alltid godt å ha en reserveplan for reise. Ja. Det lærte meg å være mer tilpasningsdyktig og ressurssterk. Det er en verdifull lærdom. Likte du turen til tross for hiken? Absolutt. Opplevelsene var verdt det, bagasje eller ikke. Leksjon 22. Kveldsplaner. Morgen, Anna. Jeg har nettopp avsluttet jobben, og nå er jeg på vei hjem. Noen planer for kvelden? Jeg tenker på å lese litt og kanskje lage middag. Det høres avslappende ut. Hvilken bok leser du?
Jeg leser en mystisk roman som virkelig er gripende. Hva med deg? Jeg kan se en film eller starte en ny serie. Hyggelig. Noen spesiell sjanger du liker? Jeg elsker thrillere og komedier. De balanserer hverandre. Det er en perfekt blanding. Noen ganger trenger du en god latter etter en lang dag. Nøyaktig. Det hjelper meg å slappe av og lade opp til neste dag. Leksjon 23. Støtte venner. Hei, Anna. Jeg tenkte på hvordan jeg muntrer opp en venn når han er trist. Det er virkelig snill av deg. Hva pleier du å gjøre? Jeg får ting til ham, som favorittsnacksen hans eller en liten overraskelsesgave. Disse gjennomtenkte bevegelsene kan virkelig løfte noens humør. Ja. Jeg leser også for ham noen ganger, spesielt hvis han føler seg nedstemt. Det er en så søt idé. Lesing kan være en flott flukt. Absolutt. Det skaper en behagelig atmosfære, som et varmt teppe. Og det viser at du oppriktig bryr deg om hans velvære. Jeg tror små vennlighetshandlinger kan gjøre en stor forskjell. Leksjon 24. Sikkerhet først. Hei, Anna. Jeg har tenkt på hvordan sikkerhet er så viktig i hverdagen vår. Det er et godt poeng. Å ta forholdsregler kan forhindre mange ulykker. Nøyaktig. Hvilke andre råd mener du vi bør vurdere for å holde oss trygge? Vel, alltid å være oppmerksom på omgivelsene dine er avgjørende, spesielt på overfylte steder. Definitivt. Å ha en plan i nødstilfeller er også viktig. Høyre. Det hjelper å ha viktige numre lagret på telefonen, som lokale myndigheter. Ja. Å trene sikkerhetsøvelser kan forberede deg på uventede situasjoner. Det handler om å være proaktiv og ikke reaktiv, er det ikke? Absolutt. Litt forberedelse kan bidra langt for å holde alle trygge. Leksjon 25. Kulinariske eventyr. Hei, Anna. Jeg har drømt om å reise verden rundt og prøve alle de forskjellige matvarene. Det høres fantastisk ut. Å utforske lokale retter er en av de beste delene av å reise. Definitivt. Hvert land har sine egne unike smaker og retter å tilby. Nøyaktig. Hva er det første kjøkkenet du vil prøve? Jeg vil gjerne begynne med thaimat. Balansen mellom søtt, surt og krydret er utrolig. Thai-mat er deilig. Jeg er en fan av deres kariretter og gatemat. Ja. Og jeg vil gjerne prøve autentisk pad thai fra en lokal leverandør. Det ville vært en fantastisk opplevelse. Jeg vil lage en liste over retter du må prøve for hvert land. Flott idé. Det vil hjelpe oss å holde orden under våre kulinariske eventyr. Leksjon 26. Reiseplanlegging. Hei, Anna. Når jeg reiser, tror jeg aktiviteter og utforske lokal mat er avgjørende. Absolutt. Det er en fin måte å fordype seg i kulturen. Hvilke aktiviteter liker du når du besøker et nytt sted?
Jeg elsker å ta matlagingskurs for å lære å tilberede lokale retter. Det er en fantastisk idé. Det er som å ta med seg en del av kulturen hjem. Nøyaktig. I tillegg er det morsomt å møte lokalbefolkningen og dele matlagingstips. Jeg vil gjerne bli med på en mattur for å smake på forskjellige retter på en utflukt. Ja. Det vil tillate oss å smake litt av hvert. La oss sørge for å undersøke noen gode alternativer før turen vår. Leksjon 27. Etikk i aksjon. Hei, Anna. Jeg tenkte på hvordan prinsipper kan styre vår forståelse av rett og galt i amerikansk politikk. Det er et interessant tema. Hvilke prinsipper tror du er mest innflytelsesrike? Jeg tror prinsippene om rettferdighet og likhet spiller en vesentlig rolle. Absolutt. De sikrer at alle behandles rettferdig under loven. Og begrepet individuelle rettigheter er også avgjørende. Den beskytter personlige friheter. Ja. Det er fascinerende hvordan disse prinsippene former lovgivning og offentlig politikk. Høyre. De kan også utløse debatter om hvilke handlinger som er etiske eller uetiske. Nøyaktig. Det får oss til å stille spørsmål ved motivasjonen bak politiske beslutninger. La oss utforske flere eksempler på hvordan disse prinsippene brukes i virkelige situasjoner. Leksjon 28. Reise alene. Morgen, Anna. Har du noen gang reist alene? Ja, det har jeg. Det var både spennende og litt nervepirrende. Jeg kan tenke meg. Hva var den beste delen av soloeventyret ditt? Jeg elsket friheten til å utforske i mitt eget tempo uten noen distraksjoner. Det høres befriende ut. Har du møtt interessante mennesker underveis? Definitivt. Å reise alene gjør det ofte lettere å få kontakt med lokalbefolkningen. Det er sant. Det er utrolig hvordan reiser kan skape nye vennskap. Ja. Jeg tror alenereise hjelper deg å vokse og bli mer selvstendig. Jeg vil gjerne prøve det en dag. Kanskje vi kan planlegge en tur sammen også. Leksjon 29. Kraften til personalisering. Hei, Anna. Tror du ikke personlig tilpassede e-poster virkelig kan forbedre kommunikasjonen? Absolutt. De får mottaken til å føle seg spesiell og verdsatt. Nøyaktig. Når e-poster er skreddersydd for noens interesser, er de mer engasjerende. Ja. Det viser at du har tenkt på budskapet ditt. Høyre. Det kan til og med øke svarprosenten betraktelig. Sikkert. Hvilke verktøy tror du er best for å lage personlig tilpassede e-poster? Jeg tror at bruk av CRM-programvare kan bidra til å spore kundepreferanser effektivt. Det er et smart valg. Det lar deg enkelt segmentere publikum. La oss utforske noen verktøy og se hvilke som passer våre behov best. Leksjon 30. Moteeventyr. Hei, Anna. Jeg prøvde noen nye klær i går. Noen av dem så bra ut på meg, og noen av dem så veldig morsomme ut. Det høres gøy ut. Hva slags klær prøvde du? Jeg eksperimenterte med forskjellige stiler,
som fritidsklær og formell klær. Hyggelig. Fritidsklær er alltid behagelig. Fant du noe du virkelig likte? Ja. Jeg fant en kul jakke som passer perfekt. Det øker virkelig selvtilliten min. Det er kjempebra. En god jakke kan utgjøre en enorm forskjell i et antrekk. Absolutt. Men jeg prøvde også en lue som fikk meg til å se latterlig ut. Å nei. Noen ganger kan hatter være vanskelige. Hva slags lue var det? Det var en bredbremmet lue. Jeg tror det bare ikke var min stil. Leksjon 31, favorittemner. Morgen, Anna. Jeg har tenkt på favorittfagene mine på skolen. Hei John, det høres interessant ut. Hva er din favoritt? Jeg liker virkelig historien. Det er fascinerende å lære om tidligere hendelser. Historien er virkelig fengslende. Hvilken periode interesserer deg mest? Jeg er spesielt tiltrukket av gamle sivilisasjoner, som egypterne. Det er et godt valg. Deres prestasjoner innen arkitektur og skriving er bemerkelsesverdige. Definitivt. På den annen side er matte det minst favorittfaget mitt, men jeg vet at det er viktig. Jeg kan relatere. Matematikk kan være ganske utfordrende, spesielt når det involverer komplekse ligninger. Nøyaktig. Jeg beundrer de som utmerker seg i det. Hva med deg? Hva er favorittfaget ditt? Jeg elsker engelsk. Jeg liker å lese litteratur og analysere tekster. Det høres givende ut. Litteraturen åpner for så mange forskjellige perspektiver. Leksjon 32, reiseplaner. Hei, Anna. Jeg er spent på min kommende tur. Hei John, det høres bra ut. Hvor planlegger du å dra? Jeg drar til kysten for å slappe av og nyte stranden. Det høres fantastisk ut. Strender er perfekte for å slappe av. Jeg gleder meg til å nyte solen og lytte til bølgene. Det er en så fredelig atmosfære. Har du planlagt noen aktiviteter? Ja, jeg vil prøve å snorkle og utforske det lokale marine livet. Det høres fantastisk ut. Du vil ikke bli skuffet, undervannsverdenen er fascinerende. Jeg håper det. Jeg skal sørge for å besøke noen lokale restauranter også. Leksjon 33, øyepleie. Hei, Anna. Jeg hadde nylig en time hos optikeren. Hei John, hvordan gikk det? Var det ditt første besøk? Nei, jeg har vært før, men denne gangen fikk de meg til å lese ord og bokstaver på et diagram. Det er vanlig. Syntes du det var lett å lese bokstavene? Til å begynne med slet jeg litt, spesielt med de mindre bokstavene. Det er forståelig. Det kan være utfordrende å fokusere på så små detaljer. Nøyaktig. Optikeren sa at jeg kanskje trenger briller for å lese. Briller kan være ganske stilige. Har du vurdert hva slags type du kan få? Jeg tenker på noe klassisk, kanskje runde rammer.